alle sammen. Det er glede. Det er en glede å ønske dere hjertelig velkommen til Holmenkollen på en solfylt oktoberdag. Som dere ser bak meg, arbeidet på toppen av tårnet, det gjøres klart der nå. Det er ikke så lenge før hopptårnet skal rives ned. Så hyggelig at så mange kommer og tar farvel med den gamle bakken, og selvfølgelig ønsker hele det nye anlegget også velkommen. Først ut til å si noen år, byråd for næring og idrett, Anette Wiig Bryn. Ja, kjære alle sammen. Dette er en historisk dag for alle oss som er glad i skisport, glad i Holmenkollen og glad i Oslo. Det hele startet på noe som het Iversløkken ved Sankthanshaugen i 1867, da det første offisielle hopprennet i Oslos historie ble avholdt. Rennet ble arrangert av Sentralforeningen for utbredelse av legemsøvelser og våpenbruk, og det ble satt opp regler da for første gang hvordan hopperne skulle dømmes. Og historien forteller at det var kadett Jørgen Gjerdrum fra Kristiania som vant det hopprennet. Da som nå så var det vinter med lite snø, og på grunn av dette så ble konkurransene flyttet. Først til Bærum, og senere til Husebybakken, hvor det første rennet ble avholdt i 1879. Arbeidet med Holmenkollbakken startet i 1890, og initiativtager var veidirektør Hans Krag og sekretær i Skiforeningen Fritz Huitfeldt. Det første rennet i Kollen ble arrangert 30. januar 1892, og det var Svein Sollid fra Morgedal som ble den første Kollen-vinneren. Kjære Kollen-publikum, dere er fantastiske! Når så mange mennesker møter for å rive et idrettsanlegg, hvor mange kommer det da når vi skal åpne igjen i 2010? Vi gleder oss til det. Mange har hatt en drøm om å hoppe i Holmenkollen. Nå er det for sent. I hvert fall på dette anlegget. Vi skal høre med krana hvordan det går. Er vi klare til å... Hva sier du? Byantikvaren? Mail? Ja. Nei, hils fra ordføreren og si at dette er klarert. Vi gjør oss klar til å løfte diamanten, men som alltid i Kollen, ingenting skjer av store arrangementer uten at garden blåser lang tone. Vi får holde et øye opp mot diamanten oppe på toppen der. Den er altså løs, det er bare noen sikringer som skal tas av. Men mens vi ser litt på den og venter litt, så skal vi høre litt også med administrerende direktør for VM i 2011, Åsne Handelid. Og lurer litt på nå, hva er veien videre? Hvordan forbereder dere egentlig nå VM i 2011? Dette er vel første skritt på mange måter bygningsmessig, men det er vel en stor prosess å få hele arrangementet i havn. Ja, det er det. Aller først så har jeg lyst til å si at jeg er kjempeglad for at vi nå er kommet så langt. Dette blir et fantastisk anlegg, og det er bare litt over et år til det skal stå ferdig. Og da skal vi ha prøve-VM her i mars 2010, og da skal det være en forsmak på folkefesten som vi skal ha i 2011. Og jeg blir utrolig glad når jeg ser så mange folk som er her. Både frivillig, publikum, ikke minst Kollenhopp, der fremtidige Kollenvinnere, kanskje en VM-vinner sitter. Nå ser det ut som det skjer noe bak her, så ja. Må vi følge litt med. Vi skal følge den nå. Det var 40 tonn, er det det? Det skal sies at det er 40 tonn som nå løftes ned. Ja, nå er det i fritt svev der. Du var så flink, Fabian, til å få Kollenbrølet her. Skulle vi tatt et for diamanten som svever rundt her nå? Skulle vi gjort det? Et Kollenbrøl? Det er på historie, folkens! Det var bra å se hvordan også til slutt der. Se så mange som kom for å ta farvel med den gamle bakken. Da er det vel mange som skal ønske den nye velkommen. Og ikke bare VM 2011, men understreker også prøve-VM i 2010. Generalprøven for dere. Da bør jo alt sitte allerede der, gjør det ikke det? Alt må sitte allerede da, og da håper jeg ser alle de som er her i dag, og mange, mange flere. For dette blir en spektakulær bakke og et flott anlegg som vi vil ha glede av i mange, mange år fremover.
Er det noen som trenger et lysthus, så er det bare å si ifra. Denne originale akvarellen vil Thor Wiltil, som sitter blant oss her borte, og Visit Oslo, få lov å overrekke til Skiforeningens generalsekretær Bente Lier, med håp om at den kan få en plass hvor publikum og allmennheten kan ta den nærmere i øyensyn, på vegne av Thor og på vegne av meg selv. Vær så god. Ja, takk til Thor Sanderud, som er administrerende direktør i Visit Oslo. Da har vi fått Bente Lier også, som er generalsekretær i Skiforeningen, opp på podiet her, og det ser ut som det fortsetter et lite gavedryss her. Ja, fordi det har seg sånn at rett før den løsnet diamanten her, så var direktøren for Skimuseet, Karin Berg, hun var oppe i museet og fortet seg å demontere skiltet som viste inngangen til tårnet, som vi har her. Under dette skiltet har det passert 1.650.000 turister på vei opp til diamanten som nå straks er på bakken. Så det vi tenker er at byggherren kan ha dette skiltet hengende på kontoret til inspirasjon, frem til et nytt tårn er på plass for nye hoppere og nye turister. Så Anne, hvis du vil komme opp. Tusen takk. Jeg kan love at den skal få den plassen den fortjener, og selv om vi ikke kan si at det blir millioner som kommer til å se den mens den henger på mitt kontor, eller i våre lokaler, så er det i hvert fall en velfortjent plassering den skal få. Ja, vi skal legge det til siden, men et flott skilt som er på plass i hvert fall. Anne Farseth, du er direktør i idrettsetaten, og du er byggherre, og for dette prosjektet, for disse prosjektene i Holmenkollen, og da er vel egentlig spørsmålet, hva skjer nå? Hvor går veien? Ja, hvor går veien? Nå skjer det en hel masse. Det som skjer sånn helt umiddelbart er at vi fortsetter rivingen av tilløpet. Det kommer til å skje i ukene fremover mot vinter og jul. Men parallelt med det så skjer det veldig mye annet i anlegget her. Det har vært markering av riving av Holmenkollbakken i dag, men det er viktig å huske at dette her, som mange andre også har sagt her i dag, dette er mer enn hopp. Anlegget, det blir nye løyper, det blir ny flott arena for langrenn og for skiskyting, snøproduksjonsanlegg. Og alle disse arbeidene, de skal vi jobbe intensivt med nå, frem mot prøve-VM i 2010. Holmenkollen er jo et anlegg for eliten og de store konkurransene, men like viktig så er det at dette er et anlegg for breddeidretten, for rekruttering og ikke minst et tilbud til alle de tusener som bruker området til sport og rekreasjon hele året rundt. Oslo kommune ser frem til å åpne et flott og tidsmessig anlegg, og ønsker alle veldig velkommen tilbake når vi er ferdige. Mens vi holder på med byggingen her, så kan dere følge utviklingen. Gjerne vil selvfølgelig ta turen opp hit for å se hvordan ting går. Vi har webkameraer som ligger ute og tar bilder, og så holder dere oppdatert. Og vi har selvfølgelig nettsider med mye informasjon. Ikke minst kan dere besøke det nye besøkssenteret. Det ligger rett her nede, i den røde bygningen her. Det holder åpent nå i dag utover, så lenge det er noen som har lyst til å ta turen innom der, så oppfordrer absolutt alle til å gjøre det. Gå ned i Kollenstua og se på litt modeller av bakker og litt informasjonsmateriell om anlegget. Det er mye presse til stede her i dag, og for de som ønsker et intervju med noen av de som har vært på scenen, så vil det være anledning for det nå etterpå. Ellers gjenstår det egentlig bare for meg å si tusen takk for oppmøtet, og velkommen tilbake til alle sammen når nytt anlegg står ferdig i 2010.